Ja, hei Andreas, jeg er seniorforsker på NSE. Og da har vi jo fått liksom generell innføring fra Holine om oppdraget til det nye senteret. Og veldig mye styr med den her. Ja. Og litt sånn annet utformet enn den vanligvis er. For jeg har målt ørene mine. Virker som en passelig størrelse. Ja, Holine har fortalt litt generelt om senteret og hva vi skal gjøre, styringsinstruksen eller mandatet fra departementet. Så jeg er veldig glad for at jeg kan få eksemplifisere litt aktiviteten på senteret og fortelle om et av de prosjektene som jeg jobber med, prosjektleder for, som heter Helsesnakk. Helsesnakk er et prosjekt som vi foreløpig har på pilotstadiet. Konseptet er at vi skal prøve å bruke web til å formidle forskning tilbake til pasienter og til helsepersonell, sånn helt kort. Før jeg går noe mer inn på detaljene i det prosjektet og beskriver konkret hva det er vi jobber med, så tenkte jeg skulle følge opp litt på det Oline hadde pratet om med de overordnede linjen, altså bakgrunnen for den forskningen som vi driver på Senter for e-helseforskning. Jeg har skrevet her i titelen at det er en ny pasientrettet tjeneste. Jeg har jobbet med pasientrettet e-helse i ganske mange år, før jeg nå ble ansatt 1. januar på Senter for e-helseforskning. Så jeg jobbet nemlig 15 år på det tidligere Nasjonalt senter for telemedisin, som dere sikkert har hørt om. Og da har jeg hele tiden jobbet, eller hadde et fokus på pasientorientert teknologi. Tok doktorgrad om bruk av e-post mellom lege og pasient. Og det her med den oppmerksomme tilhører vil jo også ha lagt merke til at en av de målene Holine snakket om at vi nå skal møte, en av de målene som skisseres i denne utredningen en innbygger en journal eller stortingsmeldingen, det er jo det jeg har i det øverste kulepunktet her, at innbyggerne skal ha tilgang til enkle og sikre digitale tjenester. Det er et av de viktige målene. Og bakgrunnen for det her, at det er viktig, det er jo altså de politiske trendene og den samfunnsutviklingen som per tida foregår egentlig i, ikke bare lokalt, ikke bare nasjonalt heller, men i hele Vesteuropa. Vi hører snakk om det pasientsentrerte helsevesen. Det har dere helt sikkert hørt om alle sammen. Og det å forstå at når vi jobber med e-helse og lager nye løsninger, at det må ses i sammenheng med de her overordnede trendene og utviklingen, det synes jeg er veldig viktig å understreke. Så det er jo litt av bakgrunnen for at vi i så mange år har hatt satsing på pasientorienterte teknologier, eller innbyggertjenester, som er ordet vi bruker nå. Og mye av dette, det handler om det, og Line var så vidt inne på det, med den demografiske utviklingen, ikke sant? Vi ser at vi blir flere, og vi blir eldre. Og den sykehusstrukturen, den helsevesenstrukturen som vi har bygd opp i etterkrigstida i Vesteuropa, den er på en måte ikke hent til å håndtere den befolkningsveksten og den utviklingen i alderssammensetning som vi ser, og som de som spår i tall mener at vi kommer til å se mer av i årene som kommer. Så fremtidsscenarioet, det er jo på en måte at det kommer til å være flere som trenger helsehjelp, og samtidig så kommer det til å være flere som er nødt til å få den helsehjelpen andre plasser enn i institusjoner. Det vil si at pasientene må nås der de er, hjemme og på on the move, holdt jeg på å si. Og da er jo samhandlingsreformen, den kjenner dere, det har jo vært masse oppstyr i Norge, og dere har jo følt det på kroppen her på UNN selvfølgelig. Det er jo, det tror jeg egentlig bare er en sånn første smakebit på den utviklingen mot mindre bruk av institusjon, og tidligere utskrivning av pasienter, følge opp pasienter i andre settinger enn på sykehuset. Det vi lurer på, som forsker på Senter for e-helseforskning på pasientorientert teknologi, det er hvordan kan vi bidra? Hva er det vår forskning kan gjøre som bidrar til at vi lager en god helsetjeneste som er i stand til å møte pasienten og følge opp pasienten? Når de skal enten skrives ut tidlig eller skal følges opp hjemme. Og det som vi har sett fra tidligere forskning, og som vi vet, er jo at vi er nødt til å forstå hva pasientene gjør. Altså det pasientene gjør når de ikke er på legekontoret, eller ikke er innlagt på sykehuset, det er vi nødt til å forstå. Det er vi nødt til å få et bedre grep om, for at pasientene selv skal kunne ta mer ansvar og være aktive deltakere i behandlingen.
Og da må vi vite mer om hva de faktisk gjør hjemme, og vi nødt til å innse at vi ikke bare skal gi støtte til den faktiske medisinske behandlingen, men også forstå hvordan sykdommen blir en integrert del av deres hverdagsliv, der det er veldig mange andre faktorer og tema som er viktige, sånn som arbeid og fritid og familie og alt det livet består av i hverdagen. Så målet må jo hele tiden være at vi skal lage en god helsetjeneste som er i stand til å møte pasienten der de er. Og dette er sånn type ting som vi har balet med og tenkt på og lurt på, hvordan skal vi få tak i den kunnskapen, hvordan skal vi spre den kunnskapen, og hvordan kan man legge opp god forskning på dette. Og så var jeg på konferanse for 2 år siden, og så møtte jeg en sånn veldig engasjert, dedikert medisinsk sosiolog fra England, som heter Susie Bland. Og hun viser seg og har jo også tenkt på det her og funnet på noe. Så de har jo utviklet på hennes universitet, Universitetet i Oxford, en tjeneste der de bruker kvalitativ forskning. De intervjuer pasienter om deres helseerfaringer, bruker video når de intervjuer, tar opp pasienten, og i de tilfellene der pasienten samtykker til det selvfølgelig. Og så bruker de web for å formidle forskningen, ikke bare de tradisjonelle vitenskapelige kanalene med tidsskrifter og peer review, og, som tar masse år og som er veldig vanskelig omsettelig tilbake til pasienter. Så det her falt jo vi for, og Marianne som sitter her, hun var også med meg på den konferansen, når vi møtte hos hun, og vi ble jo i fyr og flamme og tenkte at det her må vi sjekke ut. Kunne det her ha passet i Norge? Ja, kan jeg si litt mer om innholdet på den britiske siden. Da er det altså delt opp i ulike pasientgrupper, eller diagnosegrupper. Sånn at de organiserer det som forskningsprosjekter knyttet til diagnosegrupper. Sånn at du har 30-40 intervjuer med pasienter som har for eksempel brystkreft. Det vil være et eget forskningsprosjekt, og så har de et forskningsprosjekt som går på muskelsykdom, og så har de et forskningsprosjekt som går på graviditet, og så har de et som går på demens. Og så bruker de da de her dataene på akkurat på samme måte som det man legger opp vanlig kvalitativ forskning, for dem av dere som har erfaring med det. At du ser på materialet under ett, prøver å identifisere hva er de sentrale temaene, hva er de viktige tingene som kommer ut fra denne pasientgruppen, hva er det vi må ta med oss videre. Og så, men i stedet for da å bare publisere det som vitenskapelige artikler, så bruker de disse funnene som utgangspunkt for å velge ut de beste videoklippene de da har fra de her intervjuene, og legge det ut på den nettsiden. Og de pasientene som da ikke går med på å bli filmet, de får lov å enten bare legge ut lyd eller bare tekst. Så hele tiden er det jo opp til pasienten selv hva de vil dele, selvfølgelig. Og den websiden, da ser de at de hadde primært tenkt at det skulle være rettet mot pasienter, sånn at pasienter kunne lære av pasienter. Og alt det her med å mestre hverdagen og hvordan integrere den nye diagnosen eller den nye behandlingsregimen inn i hverdagen din, hvordan håndtere arbeid, hvordan håndtere fritidsinteresser og så videre. Pasienter skulle kunne lære av pasienter. Det som de også har sett, det er jo at det brukes veldig mye av helsepersonell. Og det brukes veldig mye i utdanning. For her, det som det representerer, det er jo 30-40 pasientcase da, får du samlet på en nettside som du, altså i løpet av en profesjonell karriere, det kommer jo litt an på hvor man jobber, men hvis man er allmennlege for eksempel, så kan det ta ganske mange år før du har sett 30-40 caser fra en diagnose. Og her er jo også utgangspunktet, det metodiske utgangspunktet, at du skal ha det de kaller maximum variation, som vil si at du sampler pasienter som da representerer ulike grupper. Du skal ha begge kjønn, du skal ha alle aldersgrupper, og du skal ha ulike geografiske lokasjoner. Ja. Så det har jo også vist seg å være veldig nyttig, og at nesten halvparten av bruken på den siden er for helsepersonell i utdanning. Og så er det også veldig, de understreker veldig at hovedfokuset er på hverdagserfaringer, og ikke på bare de medisinske aspektene ved sykdom.
Ja, og så det også mange flere enn jeg og Marianne som har da oppdaget denne siden. Det viste seg jo når vi kom i kontakt med dem at det jo hele 10 andre land som også har laget sine sider basert på den engelske versjonen. Så denne måten å tenke på, denne måten å formidle forskning tilbake til pasientene og bygge opp om en helsetjeneste som kan nå ut, det er helt tydelig noe som slår an. Og det her er ikke bare Vesteuropa. Her har vi faktisk Korea, og så det Nederland, og så det UK, og Spania, Kanada, Australia, og Tyskland det vel. Ja, og USA nettopp. USA og vi er de to ferskeste i det her internasjonale nettverket da. Så vi søkte penger hos Helse Nord, og så fikk vi midler til ett år for å gjøre en pilot. Der målet var å rett og slett rede grunnen for om det kunne være grunnlag for en sånn her type tjeneste i Norge. Den piloten var vel ferdig nå 1. april. Jeg tror vi kan si vi konkluderer med at vi synes det passer veldig bra. Jeg synes absolutt at en sånn tjeneste vil ha noe for seg i også en norsk kontekst. Og så siden i løpet av det året her så leverte vi en del prosjektsøknader. Blant annet til Helse Nord igjen da, en søknad om postdoc-midler til Marianne Sonsen som sitter her, om en modul som går på psykisk sykdom. Så den skal hun starte opp nå i august. Eller september, er det vel til høsten. Ja. Så da blir det helt sikkert en modul om psykisk sykdom. Og ellers så har vi jo jobbet nå i piloten, så har vi jobbet sammen med Neuromuskulært kompetansesenter og Britt som sitter her, om å rekruttere pasienter som har muskelsykdom. Så det har vært inntaket til den piloten der vi har prøvd, prøvd ut metoden da, og snakket med pasienter med muskelsykdom. Ja. Så tenkte jeg skulle vise dere. Vi har jo ikke laget ferdig siden, så dette er jo et prosjekt som in progress. Så jeg tenkte jeg skulle vise dere hvor langt vi har kommet. Det er ikke ferdig, vi har laget en demo på hvordan vi tenker oss at denne kan se ut. Ja, og så var det noen som ikke ville bli filmet, så jeg tenkte jeg skulle bare vise dere hvordan vi hadde lagt det opp. Her har vi jo da, her ser dere den, hvis vi klikker her, så er det litt innhold. Det de intervjuene vi har gjort i piloten med pasienter som har muskelsykdom. De her to er jo de som vi nå har foreløpig planlagt. Det å leve med psykisk sykdom, som da blir Marianne sin postdok. Og så har vi inne en søknad om en modul som går på demens. Det er jo en av de pasientgruppene som det er viktigst, tenker jeg, å nå hjemme. Både pårørende og de som mennesker med demens selv, som opplever store endringer og store utfordringer i hverdagen i forbindelse med sin diagnose. Så der har vi store forhåpninger om å få startet opp det i løpet av året i år eller neste år. Ja. Så klikker her på den muskelsykdom, skal vi se. Her ser du, så har vi da gjort en sånn foreløpig analyse av de få intervjuene som vi gjorde i piloten, og kommet frem til noen kategorier, de tingene som pasientene snakker om. Og da ser du at de snakker hovedsakelig om det å få diagnose, og det å ha diagnose, og hvordan den påvirker dem. De prater mye om sosiale relasjoner, om hvordan de mestrer utdanning og arbeid, og hvordan de får støtte og hjelp i det norske systemet, og så det litt mer generelle tema å leve med. Så har vi flere underpunkter under de her temaene. Så målet er jo at den lista her skal på en måte representere gjennomsnittet eller uttrykke de viktigste temaene for den pasientgruppa, basert på det utvalget som man har gjort for å få gjøre intervjuer. Sånn at når vi får opp denne tjenesten med flere moduler og flere typer diagnoser, så vil det være en veldig verdifull database for videre forskning også. Det gir jo noen muligheter for dem som er opptatt av forskning, så gir det jo noen muligheter for å gjøre sekundæranalyser og sammenstille også med de andre landene og se på ting på tvers av de ulike modulene som er veldig forhåpningsfullt til. Da. Jeg tror at det kan gi mye kunnskap på sikt.
Skal vi se. Og så hadde vi jo da faktisk i det lille utvalget vi hadde med fem intervjuer til piloten, så hadde vi noen som gjerne ville bli filmet, eller som sa ja til å bli filmet, og noen som ikke ville bli filmet, skal vi vise dere. Da gjorde vi det sånn her. Det var en vi intervjuet som ikke hadde lyst til å stille på video. Så da har vi bare gjort noen sånne utklipp av tekst fra det hun sa. Hun snakket om det med hvor viktig det var for hun å få en diagnose. Jeg skal ikke lese all denne teksten til dere nå. Men vi kan se på det aller siste avsnittet her, for der kommer noe frem som faktisk gikk igjen i alle de pasienthistoriene, og det er det der med viktigheten, hvor glad de blir, alle de her fem, da, når de hadde fått en diagnose. Det var en lettelse, sier hun, en veldig lettelse, for da slapp jeg hele tiden å tenke at ja, ta deg bare sammen. Ta deg sammen, ta deg sammen. Du er så pinglete, du er så håpløs. Så da tenkte jeg at ok, jeg er ikke det, jeg feiler faktisk noe. Og det er klart, jeg ble ikke glad for det, for det blir man ikke, men det var en lettelse. Det var det. Og tenk akkurat det her med diagnose, ikke sant? For dere som jobber på sykehuset, så er det et arbeidsverktøy. Det er på en måte en sånn oppskrift på hva skal skje. Ja, ok, den diagnosen, da skal du få den og den oppfølgingen. Men for pasientene er diagnose så utrolig mye mer. Og det har så utrolig omfattende innvirkning på deres liv og på deres hverdag. Og det å gripe fatt i den der, hva den egentlig gjør med et liv, og hvordan det egentlig skal mestres og håndteres. Det tror jeg er viktig for å kunne forstå hvordan man skal gi helsehjelp når pasienten da skal håndtere hverdagen sin hjemme. Det handler ikke bare om å ta en pille til et riktig klokkeslett, eller å få gjøre akkurat de treningsinstruksene som man blir anbefalt av fysioterapeuten. Det handler om så utrolig mye mer. Det handler om så mye både emosjonelt og sosialt. Vi tenker at veldig ofte at ja, sant, det finnes en sjekkliste med hva du skal ha av hjelp, og så sjekker du ja, pasienten har fått det, eller når de får den hjelpen de skal ha, og så tikker ut på boksen for assistent. Sant? Men det er ikke alltid ting fungerer sånn som man forestiller seg når du drar hjem og snakker med folk der de faktisk er hjemme. Det kan være veldig komplekse, vanskelige settinger rundt den helsehjelpen som gis. Og det tror jeg er kjempeviktig for oss i helsevesenet å forstå mer om den kompleksiteten og den variasjonen i pasienterfaringen ute der. Så da, det her prosjektet, det er jo, altså vi forsker på pasienterfaringer. Og så bruker vi digitalt. Jeg tenker at vi snakker ofte om hvordan digitale medier utfordrer helsesektoren, og dere som jobber i helsesektoren, til å tenke nytt og lage nye måter å jobbe på, og ny arbeidspraksis. Men også vi som forskere må liksom tenke over, mener jeg, hvordan de nye digitale mulighetene utfordrer oss, og hvordan vi kan gjøre forskning på ny måte, og kanskje også formidle forskning på ny måte. Og jeg tenker at det her prosjektet og den modellen som de har prøvd ut i England og i de andre landene der nå, med å ta i bruk nettet for å få kunnskapen fortere tilbake til dem som faktisk trenger den, det appellerer veldig til meg. Det synes jeg er veldig spennende. Vi har jo også delproblemstillinger i de her prosjektene som går mer direkte på det med erfaring med e-helse. Har vi enda tid til mer video, eller er vi på... Nå nærmer vi slutten, ja. Ellers så kunne jeg vist dere den øverste der som er et utklipp fra en som vi snakket med, som snakket om det der med hvordan han brukte internett og hvordan han brukte e-helse. Så det kommer selvsagt også til å være viktige bestanddeler i de modulene som vi skal lage. Skal vi vise helt sist da, hvis vi begynner å nærme oss slutten. Skal vi se hvordan vi har tenkt at... vi kan fylle siden med innholdet etter hvert. Og da har vi brukt en struktur fra helsenorge.no, som er den nasjonale helseportalen for pasienter. Det er akkurat samme strukturen, samme kategorien. Så det vi håper på er jo at vi etter hvert skal kunne fylle flere av de diagnosegruppene og de helse- og livsstilstematikkene med innhold, sånn at denne tjenesten kan representere en samling av kunnskap, altså en database av kunnskap om pasienterfaringer på ulike tema. Og at det skal kunne være nyttig for dere i praksis, for studenter og for pasientene selv.
Så avslutter jeg med de bevingede ord.